Verdens beste sybok og knapphull. Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom. I denne episoden av Verdens beste sybok, hvor du lager din egen sybok, så skal vi se på dette med knapphull. For mange så er knapphull vanskelig, men jeg tror det er fordi at det er skremmende og en ikke har prøvd. Så her anbefaler jeg deg virkelig. Ta en prøvelapp og sy ut alle knapphullene som du har på maskinen din. Og har du bare ett, så er det mer enn nok. Men sy det ut flere ganger, og prøv litt med forskjellige lengder, stinglengder, bredder på stingene. Sjekk hvordan det ser ut hvis du har en mekanisk symaskin. For dere med mekaniske symaskiner, så har jeg allerede laget en veldig grundig film om problemløsning med knapphull, og den skal jeg linke under, så dere kan egentlig gå rett der. Hvis du har lyst på inspirasjon til å se hvordan det fungerer på en elektronisk symaskin, så er du hjertelig velkommen til å fortsette å se videre. Husk at dere laster ned en side til boken fra nettsiden min på Nina Syrom, og så fyller du inn detaljer der, sånn at du til senere tid kan gå tilbake igjen for å finne ut hvordan du sydde knapphull. Noe av det nesten aller viktigste med knapphull, det er at du stabiliserer stoffet ditt. Å stabilisere stoffet ditt, det er en lett måte å komme frem til et penere resultat på. Jeg har en pose med stabiliseringsrester. Jeg kaster aldri rester av stabilisering. Dere vet hvis dere klipper ut en krage eller et eller annet, så blir det jo deler til overs. Ikke kast det. Legg det i en pose og ta vare på det, for det er helt ypperlig å bruke til stabilisering av småting, så knapphull, eller der hvor du skal sy fast knappen etterpå, eller andre ting. Så stabilisering det er viktig. Jeg skal vise dere 2 måter som jeg syr knapphull på i dag. Jeg har en helautomatisk metode, hvor jeg bruker denne syfoten her. Det er sikkert mange som kjenner den igjen. Problemet med denne, det er ikke egentlig noe problem, for akkurat den jeg har her, den kan lage veldig store knapphull. Men på min gamle symaskin så var det et problem, at åpningen her var ikke så lang, og jeg sydde en kåpe på Tine Solheim-kurs. Da hadde ikke symaskinen min lang nok fot til å ta det på den. Da måtte jeg improvisere, men på faffen min nå, så har jeg en egen fot til det, som heter 5M. Den ser litt sånn snodig ut. Jeg skal ta og lime inn et bilde av den. Og den funker skikkelig bra, for da stiller jeg selv inn hvor langt knapphullet skal være. Og så vil den fortsette å gjenta det knapphullet helt til jeg syr noe annet. Sånn at da får jeg samme lengde på knapphullet hvis jeg skal ha mange. Jeg trenger bare å stille det inn på første knapphullet. Når du skal sy knapphull, så sier jeg alltid sy en prøve først. Så ta noen restebiter av stoffet ditt, sy en prøve, og skjær det opp og vær sikker på at du får knappen igjennom, at det ser bra ut. Men la oss gå til symaskinen og gjøre dette. Når jeg begynner, så må jeg skyve foten min helt tilbake, sånn at den ligger helt kant i kant foran. Og så setter jeg den inntil her. Nå trykker jeg ned foten, og så begynner jeg å sy. Sånn. Så da har jeg fått et knapphull, og sånn skjer med alle knapphullene på maskinen min, og hvis du har en elektrisk maskin, så håper jeg også at du får det til sånn. Nå skal jeg vise hva som skjer når jeg tar ut denne automatiske knapphullsfoten, og setter på den som heter 5M. Nå kjenner jo maskinen at det ikke er noe knapphullsfot der, så nå kommer den til å stille seg inn på å sy manuelle knapphull. Skal vi se, sånn. Der, og den begynner altså å sy bakover.
Så jeg velger meg et knapphull. Jeg kan jo ta et annet knapphull da. Sånn. Når jeg har fått knapphullet så langt jeg vil, så trykker jeg på returknappen. Og når det kommer frem igjen til der hvor det skal være, så trykker jeg også på returknappen, og da er knapphullet lagret. Som dere ser her nå, det er veldig lett å følge, fordi at zigzaggen går nå i sporet her. Så det er lett å følge rett frem og rett tilbake. I tillegg så er det markeringer her på foten med avstand, så her kan du også sette lengden på hvor langt knapphullet det skal være. Så hvis jeg sier at det skal være så langt, så trykker jeg på returknappen. Sånn. Og da var jeg ferdig, så trykket retur igjen. Sånn. Da fikk jeg mitt knapphull nummer 2. Nå skal jeg vise bare knapphull nummer 3, for nå er knapphullet programmert i maskinen, siden jeg trykket på returknappen. Så nå er det bare å sy. Da ble de to siste knapphullene helt like, for jeg hadde programmert den. Og nå er det sånn at hvis du skal sy enda flere knapphull, så bare rører du ikke maskinen, og så bare fortsetter du, og så syr du knapphullet til de er ferdig. Knapphull er ikke noe hokus pokus, og det som er greit med knapphull, det er at hvis du i prosjekter skulle hatt maljer, og så har du ikke maljer, så kan du fint bruke knapphull i stedet for. Det er mange gøye ting du kan bruke knapphull til, utenom akkurat bare en knapp. Så jeg håper du synes dette var greit, og så håper jeg at du syr ut, hvis du har flere knapphull, så håper jeg at du syr de ut på en prøvelapp, og har de inn i verdens beste sybok som du holder på å lage selv. Så husk å skrive ut arket fra nettsiden min, ninasyrum.no. Der ligger også QR-koden på arken til denne filmen, sånn at du lett kan finne filmen tilbake. Og så ses vi snart igjen. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp. Det betyr så lite for deg og så mye for meg. Vi ses. Ha det bra.